altså, jeg vil ikke si at jeg er gjerrig. Jeg har god kontroll på pengene. Jeg gir ikke hva som helst til hvem som helst. Ja, det var kanskje ikke min mest positive introen. Men man skal jo være skeptisk og se folk an litt, ikke sant? Jeg gjør kvalifiserte vurderinger av hvem jeg gir penger til. Jeg tenker det at sette noen der som jeg gir kanskje penger til, og så svimer de av gårde og svir av de der pengene på noe tull og hva som jeg alldeles ikke ville vurdert å svide av penger på. Ja, da gir jeg dem ikke fem blanke øre. Det hørtes ikke helt bra ut. Når jeg tenker over hva jeg nettopp sa, så tenker jeg at det var ikke helt bra. Så jeg må kanskje tenke annerledes. Og da er det bra at jeg har en bok som heter Bibelen. For den kan stadig vekk hjelpe meg til å skifte fokus. Jesus var en god læremester og et fantastisk forbilde å ha. Og når jeg nå straks skal lese dagens bibeltekst, så vil du kanskje skjønne at jeg bommet litt på perspektivene mine. Men som det menneske jeg er, så er det ganske normalt å bomme på perspektivene. Men når jeg skjønner at jeg ikke har de aller beste perspektivene. Nå skal du rett og slett få høre her dagens bibeltekst. I dag er det palmesøndag, og jeg har ikke eneste palma. Men det er jo allikevel en bibeltekst som passer til denne søndagen her. Og her er det ikke snakk om palma i det hele tatt. Det er for øvrig en uke til påskebære, så det er sagt. Det er fortsatt faste. Jeg skal lese bibelteksten, og den står i Matteus sitt evangelium i det 26. kapitlet, vers 6-13. Og det er den teksten som kommer rett etter den teksten jeg leste i går. Og hvis du lurer på hvilken tekst jeg leste i går, så får du rote fram den filmen som jeg laget i går. Den heter Dommen. Det høres ikke bra ut, synes du. Bare lytt på den, så finner du ut av det. Her kommer teksten. Mens Jesus var i Betania, hjemme hos Simon den spedalske, kom det en kvinne bort til ham med ei alabastkrukke med kostbar salve. Den helte hun ut over hodet hans mens han lå til bords, altså over Jesus sitt hode. Disiplene så det og ble forarga. Hva skal denne sløsinga være godt for, sa de. Salven kunne vært solgt for en stor sum av pengene gitt til hjelp for de fattige. Men Jesus merket det og sa til dem, hvorfor plager dere henne? Hun har gjort en god gjerning mot meg. De fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid. Da hun helte denne salven ut over kroppen min, salva hun meg til min gravferd. Sannelig jeg sier dere, overalt i verden hvor dette evangeliet blir forkynt, skal også det hun gjorde fortelles til minne om hun. Og her sitter jeg altså og leser denne fortellingen, et par tusen år etter at hun gjorde det. Og når det er tatt med, så er det fordi at det er det gode eksempelet. Når du og jeg tenker at nei, det der kommer jeg nå i hvert fall ikke til å bruke hverken tid, krefter eller penger på, så er det kanskje nettopp det. Ja, du skal bruke tid og penger på. Og hvordan skal vi bli gjort oppmerksom på det? Hvordan skal vi vite det? Jo, igjen er det sånn at i det øyeblikket du sier ja takk til Jesus, til det å tro på han, i det øyeblikket du har skjønt hva som står i Johannes 3,16, for så høyt av Gud elsket verden at han ga sin sønn den eneste, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. I det øyeblikket du har skjønt hva det dreier seg om, og tatt imot det, så flytter den hellige ånd inn i hjertet ditt. Og den flytter inn med all Guds visdom. Og så er det sånn at all den visdommen blir ikke åpenbart på en gang. All visdommen blir ikke åpenbart i det hele tatt før jeg og du dør. For det er ikke mulig. Men mer og mer av den visdommen kan bli åpenbart for meg og deg. Og da vil den hellige ånd, hvis vi stopper opp og samtaler med den hellige ånd og lytter, så vil vi skjønne hvordan vi skal prioritere. Og da vil vi mange ganger oppdage det at menneskelig smartness ikke nødvendigvis går hand i hand med Guds visdom. Ha en velsignet flott palmesøndag.